Hei og velkommen til Retro-Erik. I går var det julaften, så da fikk jeg denne her av min kone. Det er en PXP3 Slim Station Digital Pocket System. Hun har vist kjøpt den på Wish. Han kostet ved next to nothing. Jeg fikk ikke ut nøyaktig hva hun hadde betalt, men det var i hvert fall mindre enn 200 kroner. Så jeg var jo litt spent da, å se om noe sånt fungerer. Så ja, hva kan jeg si? Byggekvaliteten, det er plastikk. Det er faktisk veldig plastikk. Men samtidig så kjennes han god og fast ut. Knappene kjennes også veldig plastikk ut, men ser ut så de fungerer bra. Her har vi en reset-knapp, en select-knapp. En startknapp. Under så har vi volym i midten, en av og på-knapp og et lys som viser man av og på. Oppå er det plass til ladeplugg, en USB. Det fulgte faktisk også med en USB-lader. Den også kjennes veldig lett ut. Så har vi en utgang her for koblet til TV. Det skal vi vise etterpå. Du har også en cartridge-port her, og det fulgte med to cartridger. En med 999.666 spill, og den andre med bare 900.000. På denne her så er det også innebygd 999.888 spill. I hvert fall ifølge det som står på boksen. Vi fyrer den i gang og ser. Han er veldig raskt startet. Han har noe bakgrunnsmusikk som jeg tror blir forferdelig irriterende å høre på i lengden. Dessuten var det ikke særlig lystig, så den skrur jeg ned. Sånn. Hvis vi ser litt på de innebygde spillene, så står det at det er 999.888 spill. Det stemmer ikke. Jeg scrollte igjennom og fant ut at etter 80 spill, så gjentar han de samme 80 om og om og om igjen, helt til du faktisk kommer til ja, nesten en million ganger. Jeg skjønner ikke hvorfor de gjør det. Kanskje det fungerer i Kina, men vi gjennomskår det rimelig raskt her. Han inneholder faktisk ganske mye bra spill. På de andre cartridgene er det enda flere gode spill. Vi kan for eksempel her fyre i gang Sonic. Også det var veldig raskt. Skru opp litt lyd. Jeg må si at han responderer veldig, eller starter spillene veldig raskt. Bildene på skjermen er faktisk utrolig bra. Bra innsynsvinkel også. Veldig klare og fine farger. Jeg må si faktisk at dette var imponerende. Vi ser hvordan knappene er. Knappene fungerer faktisk ekstremt bra. Veldig raskt. Dette var faktisk veldig bra. Wow. Jeg må si at jeg er imponert over ja, både skjermen og kontrollen her. Dette var ingenting å si på. Vi fyrer i gang et annet spill. Vi må se. Der Goals and Ghost er jo et fantastisk bra spill. Og et fantastisk vanskelig. Se der, ja. Veldig raskt i gang. Her også. Gode, klare farger. Raskt. Og lyden også virker veldig bra. Vet du hva? Vi kobler den til en TV og ser om det er like bra da.
Ja, nå har jeg rett og slett koblet den til TV. Jeg brukte SCART-inngangen på den TV-en, og ja, valgte SCART-inngangen på Source. Og dette bildet jeg fikk opp, jeg må si at det ser veldig, veldig bra ut. Bortsett fra den grusomme musikken, så jeg kan skru ned litt, så var jo faktisk dette veldig, veldig bra. Jeg ser pikselene godt. Det synes jeg er en god ting på retrospill. Vi fyrer i gang Goals & Ghosts, et av favorittspillene mine. Se der, veldig klare og gode bilder. Pikselen er godt synlig uten at det blør for mye. Oh yes. Da må jeg kanskje skru opp litt mer, så dere også hører. Se der, ja. Wow! Dette må jeg si. Jeg tror faktisk ikke Sega hadde så gode bilder. De hadde ikke plasmaskjermen heller på den tiden. Så who knows hvordan det så ut på CRT-skjermen. Men dette er i hvert fall imponerende. Og det gir absolutt retrofølelsen. Det scroller bra. Fargene er bra. Lyden er bra. Faktisk veldig bra. Det er ingen ulyd eller noen ting i lyden. Det skulle man kanskje tro på noe så billig. Knappene er virkelig, virkelig bra. Han er lett å styre. Og responderer ekstremt raskt. Og så dør han ekstremt raskt. Wow! Ok, før jeg avslutter så skal jeg ta raskt og koble den til en CRT-skjerm. For det var jo kanskje sånn en så spillene på den tidsriktige tiden, altså 80-tallet, slutten av 80-tallet, kanskje inn på 90-tallet også. Ja. Nå har jeg faktisk koblet det til på en 14-toms CRT-skjerm. Og Sonic the Hedgehog har jo plutselig blitt referansespillet, så vi starter det igjen. Da er det voldsomt flimring på skjermen. I hvert fall på videoen, men det er jo selvfølgelig ikke sånn her på den TV-en jeg sitter og ser på. Dette er jo akkurat i gamle dager. Nå fikk jeg en skikkelig god retrofølelse. Wow, tenk hvis jeg hadde fått denne i julegave for 30 år siden. Det hadde jo vært helt fantastisk. Og alt dette her for et par hundrelapper. Cirka 155 spill. Veldig god kvalitet. Imponerende. Jeg er i hvert fall fornøyd med julegaven jeg fikk. Og håper du er fornøyd med videoen. Husk, jeg har en kanal som heter RetroEgg, der jeg snakker om retrodata. Så er du interessert i det, så kan du gjerne subscribe på kanalen min. Takk, og ha en fortsatt god jul.